Marte Blikstad Belas, hun forsker tilknyttet Universitetet i Oslo. Og vi i Wikimedia Norge, vi mener at arbeidet mot skolene er viktig. Og vi er derfor veldig interessert i den i forskningen som går på det området. Skoleelever i det frivillige miljøet, de er dessverre kjent for å bedrive en del hærverk hos oss. Men samtidig så er det jo skoleelever som er veldig viktige og gode bidragsytere. Vi vet at det er enkelte i skolen som er skeptiske og til dels har lite kunnskap om Wikipedia. Og vi håper jo at med en annen holdning i skolen generelt, så kunne vi få flere gode bidragsytere ifra skoleverket. Velkommen, Marte Blikstad Belas. Hei! Jeg har en PowerPoint også som kommer opp her ganske straks, skal vi se. Der er den. Jeg tenkte aller først å si at jeg er jo her som forsker, men det er litt viktig for meg å si at jeg er ikke en Wikipedia-forsker. Jeg forsker ikke på Wikipedia fordi det er Wikipedia. Jeg er opptatt av skole og utdanning og hva skoleelever driver med. Og hvis man gjør det og er opptatt av tekst i tillegg, da blir man Wikipedia-forsker allikevel, fordi det er så mye tekst i skolen som er Wikipedia. Og så i utgangspunktet, i min doktorgrad fra Universitetet i Oslo, så var jeg opptatt av fagtekster og gikk ut i skolen for å se hva slags fagtekster er det elevene leser. Og da var det nesten bare Wikipedia, fordi jeg har forsket på videregående, og der er det veldig mye av det. Så vi kan gå... Vi skal gå litt inn på det, og jeg har tenkt å se litt på det jeg tror er spennende for dere. Og jeg har tenkt å si en del ting som jeg tenker at mange av dere som er veldig glad i Wikipedia kanskje ikke blir så veldig glad for å høre, så jeg håper vi kan diskutere noe av det litt etter hvert. Internasjonalt så sier Wikipedia-forskningen på skole følgende. Det første er jo et veldig viktig poeng, at det er verdens mest brukte nettsted i skolesammenheng, og det er uten sammenligning. Og det har det vært hele tiden. Så skoleelever over hele verden strømmer til Wikipedia. Hvis de får lov til å velge, så velger de Wikipedia hver gang. Og det går igjen også på tvers av trinn. Så det betyr at også for eksempel, og det er viktig for dere å vite da, også college-studenter på for eksempel Harvard og Stanford og sånne elite-universiteter, de bruker også Wikipedia for å sjekke pensum for eksempel, før de leser de tekstene de må lese som er veldig omfattende, så går de inn og får et overblikk for eksempel. Så dette blir brukt fra barneskole til helt opp. Og så er det også sånn at, og dette synes jeg er noe av det som gjør at jeg er veldig opptatt av Wikipedia som forsker, for det er noe veldig spennende i forholdet mellom hva elever synes om Wikipedia, og hva lærerne synes om Wikipedia, og hva akademia synes om Wikipedia, hva Universitetet i Oslo, som jeg kommer fra for eksempel, synes om Wikipedia, der er det ganske stort spenn ofte. Og elever over hele verden da, og studenter, når de blir spurt hvorfor liker du Wikipedia, så gir de ganske sammenfallende svar. De sier at det går fort, at det er enkelt, altså det er greit å bruke det, og at du finner det du trenger, sånn at det er et informasjonsbehov der, og så mettes det der og da, og så er man på en måte fornøyd. Så elever i USA for eksempel, og elever i Norge, elever i Finland, svarer likt på hvorfor de liker Wikipedia. Så kommer vi til den siste der, lærere, skolene, akademia, altså på en måte institusjonene som driver med utdanning, de pleier ofte, det er jo selvfølgelig noen entusiaster der også, men mange er ganske negative, og de har veldig mange forskjellige grunner til det, og jeg skal ikke gå inn på de, men de handler blant annet om innhold. Altså noen har fordommer mot innholdet, altså de tror at alt er feil for eksempel. Noen har på sitt fagfelt konkrete ting de mener er dårlige, sånn at de har litt mer sånn begrunnet saklige kritikker kanskje. Men så er det noen som mener at det er frynsete omdømme, og så er det flere forskere som forsker
på Wikipedia som sier at hovedproblemet, det måten kunnskap dannes på. At det en så annerledes måte å jobbe på, at det oppfattes som veldig problematisk av institusjoner som lenge har vært på en måte sånne sannhetsforvaltere. Og det ikke så veldig rart. Og jeg merker at jeg som forsker også kan ofte havne i en litt sånn problematisk forhold til sånne ting. For vi forskere jo ofte glad i å ha en viss sånn oversikt over hvem som har sagt hva og når og hvordan. Og da det et problem at veldig mange tror at man ikke har det på Wikipedia. Dere vet jo at man har jo det der også, men det ikke alle som vet. Så vi kan gå litt videre. Hovedpoenget her var at altså, elevene elsker det av de samme grunnene, og de voksne, hvis vi kan kalle det i utdanningsinstitusjonene, ikke like glad i det av veldig mange forskjellige grunner. Min forskning handler om, jeg synes det veldig spennende med den norske skolekonteksten, fordi vi det landet i verden som har brukt mest penger på IKT i skolen, som vi kaller det. Altså datamaskiner, internett, tilgang, og sørge for at alle har det. De fleste norske skoleelever har blant annet, hvis de skal gjøre lekser hjemme, for det et sånt spørsmål som går igjen i internasjonale undersøkelser, har du tilgang til en PC? De fleste norske elever har tilgang til så mange PC'er hjemme at de vet nesten ikke hvilken de skal velge. Altså det vil aldri være et problem at PC'en opptatt, for eksempel. Da tar du bare noe annet. Sånn at, og det internasjonalt det veldig, veldig annerledes enn for de fleste. Så det systematisk fokus på digitale ferdigheter i skolen, så ikke bare det veldig stor tilgang, men vi har et land hvor utdanningsmyndighetene har sagt at dette skal man gjøre på skolen. Man skal bruke tid på det, man skal lære noe om det, man skal bli god på det. Og det handler også om at man ønsker at man skal bli gode på å håndtere informasjon. Så i tillegg til de tradisjonelle skoletekstene, for eksempel utgitte fagbøker, så kan norske elever og lærere finne informasjon fra hele verden. Og så jo spørsmålet da, gjør de det? Hvor stor grad gjør de det? Hvorfor gjør de det? Hvordan gjør de det? Og det sånne ting jeg synes spennende. Og jeg skal ikke kjede dere med masse sånn detaljer om forskningen min, men jeg har kvantitative og kvalitative data. Så jeg har både snakket med en del lærere og elever, og så har jeg spørreundersøkelser. Så vi skal gå litt på hovedfunn. Da kan vi gå en videre. Og så skal dere selvfølgelig få lov til å stille masse spørsmål etterpå. Men mitt mål har vært å undersøke, hva det elevene opplever som de største fordelene og ulempene ved å bruke Wikipedia? For norske skoleelever elsker å bruke Wikipedia, og jeg har prøvd å finne ut hvorfor. Hva grunnene til det? Og spesielt det med hva ulempene, synes jeg veldig spennende. Og da skal vi se litt på det. Så vi kan gå en videre til. Noen funn? Ja. Og nå skal dere få noen sånne kakediagrammer. Jeg ser at teksten litt på engelsk, men det overlever vi. Den første her dette fra en spørreundersøkelse jeg har gjort med videregående elever i Oslo Akershus fra flere forskjellige skoler, hvor jeg har spurt de en del sånne holdningsspørsmål, og så skal de si hvor enig du i dette, sånne klassiske undersøkelser. Og det ene spørsmålet jeg liker å bruke Wikipedia i skoleoppgaver, og det liker de. Sånn, det ser vi her. Hvis vi slår sammen den grønne og den rosa, så får vi at alle på en måte, veldig mange relativt positive til det. Sant? Enten veldig enige eller ganske enige. Så det liker de. Så kan vi gå litt videre. Ja, det enkelt å finne informasjon på Wikipedia. Den synes jeg litt viktig å ta fram, fordi der alle på enten enige eller helt enige, og der en del andre undersøkelser som ikke mine, men som jeg synes kjempespennende, som sier noe om at de synes Wikipedia lettere enn alt annet. Altså Wikipedia lettere enn for eksempel Facebook. Det overrasket meg. Jeg synes det og det jo kjempebra, men så det oppleves som veldig enkelt og greit. Og så har vi den siste, den tenker jeg den kommer ikke dere til å like så godt, men vi får se. Jeg tenkte det var viktig å stille dette spørsmålet også til skoleelever. Informasjon på Wikipedia kan være feil. Og nå tenker jeg at nå det sikkert mange av dere som har lyst til å rope ut, ja, men det kan jo alle informasjon. Og det har du selvfølgelig helt rett i. Men for skoleelever dette et veldig, veldig viktig poeng. At det kan være feil. Fordi de har en slags forestilling, veldig mange av de, om at ting i læreboka deres ikke kan være feil. Og da blir dette viktig. Sant? For da, her risikerer du noe, da. Så jeg stilte dette spørsmålet også. Informasjon på Wikipedia kan være, vi kan gå tilbake igjen, kan være feil. Altså, de vet at svaret her ja, ikke sant? Hvis du kan si det sånn. Og så det noen, det synes jeg faktisk var litt kult. Altså, det noen som sier nei eller absolutt ikke, liksom. Sånn det ikke. Jeg tenker at det jo bra. Og da kan vi gå litt videre. Ja.
Så i mine undersøkelser så liker jeg også å ha noe som veldig risikabelt som forsker, men veldig, veldig gøy. Åpne felt hvor elever kan skrive inn hva de vil. Og et av de spørsmålene jeg hadde, det var beskriv fordelene ved å bruke Wikipedia. Og der kom det veldig mye tekst. Det var mange som valgte å skrive mye. Og det var stort sett veldig sånn sammenfallende, altså at folk oppgav de samme tingene. Og dette jo videregående elever, så de jo sånn 18 år cirka. Og ordene som går igjen, jeg har telt da, flest ganger i beskrivelsen av Wikipedia, at det lett, altså det enkelt, det raskt, det kjapt, altså den type begreper. Og så det flere elever som trekker fram konkrete fakta, altså at du finner fakta fort. Og at det noe Wikipedia spesielt gode på, at hvis du trenger faktainformasjon, så finner du det. For eksempel årstall, biografisk informasjon, konkrete historiske hendelser, og så det noe som går igjen i den internasjonale Wikipedia-forskningen, du får oversikt. Hvis du lurer på hva fotosyntese, jeg har ett minutt, så finner du ut hva det går i, liksom. Og det kjempebra. Og det store bildet kan du også få, sier skoleelevene. Dere jo sikkert ikke sjokkert over dette, men det ikke så mange som har forsket på det i Norge, og jeg synes det ganske spennende at det for dette jo, dette man kunne jo tenke seg at de skrev, sånn som en del lærere kanskje tror, at de skriver fordi det kjempelett, og da jeg ferdig med det, liksom. Det det ingen som har sagt. Så, og dette jo gode grunner, det ikke det? Jeg synes det. Så vi kan gå litt videre. Ja, elevenes beskrivelse av fordel fulle av honnørord til Wikipedia, altså det sjelden sett så mye engasjement i en spørreundersøkelse. Og de skriver blant annet, det verdens største og beste informasjonskilde. Wikipedia gir svar på nesten alt. Du får vite det du lurer på. Svar på et spørsmål kun ved et klikk. Og veldig mye hjerter og smileys og hyggelige ting. Og jeg pleier også i mine undersøkelser å ha med et sånt åpent felt, for jeg sier, har du noe du har lyst til å og si ekstra, altså det noe mer du har på hjertet, liksom. Og der var det flere elever som sa noe om at de syntes at undersøkelsen var dårlig, fordi den hadde negative utsagn om Wikipedia, så de ble og det en holdningsundersøkelse, sånn at jeg kan svare for kvaliteten på den, fordi det sånn man gjør holdningsundersøkelser, man har noen veldig positive utsagn, noen veldig negative, og så skal man på en måte lodde de da, og se etter konsistens i svarene. Men det flere elever som ble kraftig provosert over noen av de påstandene, synes det var ganske utidig. Og vi skal se på det også. Men vi kan gå litt videre. Ja, og så har vi dette, for dette jo kjempespennende. Wikipedia kontra lærebøkene. Fordi noe av min kvalitative forskning, hvor jeg har filmet elever og sett hva slags kilder de faktisk bruker, der det ganske tydelig at de vil helst ikke bruke bøkene sine. De vil helst bruke Wikipedia. Men lønner det seg? Ikke alltid. Og det har med skolen som institusjon å gjøre, kanskje. Men på spørsmålet om troverdighet, så svarer 90% av elevene at Wikipedia ikke er like troverdig som skolebøker. Og det det riktige svaret i en skoleverden. Sant? Det det de skal svare. Og samtidig så velger veldig mange elever selv å sammenligne skolebøkene og Wikipedia når de får lov til å skrive disse svarene sine. Og da det alltid i Wikipedias favør. Og der har jeg noen spennende ting som vi skal se på og kan gå igjen videre til. For der det en fin tabell. Fordi elevene splittes i to ganske spennende grupper. Det flest i den første der. Fordi når elevene sammenligner Wikipedia med skolebøkene sine, så sier de at noen av de sier at Wikipedia enklere, og noen sier at de liker Wikipedia best fordi det vanskeligere. Og det spennende. Sånn at man ser at de som sier at det enklere sier for eksempel jeg liker Wikipedia best fordi det lettere å forstå enn lengre tekster i lærebøkene. Det betydelig mer rett på sak enn lærebøkene. Wikipedia gir et klarere svar på hva noe mens bøkene og andre artikler bruker lengre tid på å komme til et klart svar. På Wikipedia får man opp definisjonene på saken man har søkt på. I lærebøkene går de ofte rundt i ring, og man må lese hele teksten for å skjønne. Jeg vet jo ikke om det krise da, som tekstforsker, at du må lese hele teksten, men ok. Jeg kan skjønne hva det handler om. Men så det også noen som sier at de liker Wikipedia fordi det bedre enn bøkene. Altså, det går mer i dybden. Og det handler jo om at du selv kan velge litt for mye informasjon du vil ha. Det kan du jo ikke i en bok. Altså, boka den ender på et vis. Wikipedia jo litt sånn never-ending story. Du kan jo bare gå videre og videre og videre hvis du vil det. Så det mange som sier at det dypere, mer detaljert fremstilling. I motsetning til lærebøkene prøver ikke Wikipedia å forenkle ting. Og det hadde ikke jeg tenkt så mye på, men lærebøkene må jo forenkle ting. Fordi de har jo ubegrenset med plass også. Men altså ikke ubegrenset med plass.
Og det siste der, om du trenger det, kan du lese utdypende om stoffet, eller bare lese sammendrag om det du trenger, sier elevene da. Så du kan velge selv. Og jeg tror det derfor vi får den. Alle liker Wikipedia best. Noen fordi det enklere, noen fordi det mer omfattende. Og det jo spennende. Så de får jo det de vil. Da kan vi gå en videre. For da kommer vi til lærerskepsis. Og det spennende, synes jeg, fordi både min forskning og andres forskning finner at lærerne ofte negative til Wikipedia. Og jeg er jo utdanningsforsker, men jeg har jo også, som veldig mange utdanningsforskere, lærerbakgrunn, så jeg gammel norsk lærer. Så jeg kan forstå litt hva det handler om, at man negativ til å bare se Wikipedia på kildelista. Det sjelden de beste besvarelsene som kun har brukt Wikipedia. Men samtidig så kan vi problematisere det litt, fordi det noe med hvorfor lærerne så negative til Wikipedia, og det Wikipedia de negative til, eller det noe annet de elevene gjør, de som alltid bruker Wikipedia? Det sånn at de for eksempel bare tar ting på Wikipedia og leverer det inn? For i så fall så det jo ikke Wikipedia sin feil. Altså, så det noe der, men flere elever i min undersøkelse sier, og dette da noe av det mest spennende med den undersøkelsen, de sier hovedproblemet med Wikipedia at læreren min ikke liker det. Og det har jo ikke noe med Wikipedia å gjøre. Ser dere det? At det ganske spennende, fordi de sier altså at hovedproblemet med Wikipedia som informasjonskilde en ekstern faktor. Altså det læreren som sier dette ikke bra nok til det du skal gjøre nå. Så det har ikke noe med informasjon som står der på den konkrete artikkelen de eventuelt trenger eller ikke trenger, men hvordan det vil bli sett på at de har brukt den informasjonen, og det forklarer de ganske grundig. Så vi kan gå litt videre der, for da kommer vi til, hvis vi trykker en videre, der, ja. Den her synes jeg var veldig fin. Det var en elev som har skrevet da i undersøkelsen. Læreren synes det en dårlig kilde fordi det skrevet av hvem som helst, men da synes jeg de skal komme med en like enkel kilde å forstå som Wikipedia er. Det en elev som skriver, og jeg mener, jeg synes faktisk det et veldig godt poeng. For hva alternativet? Det noe alternativ? Sånn som verden i dag. Altså, hva annet skulle de ha brukt hvis de ikke vil bruke boka si? Så det jo ikke så veldig mye annet de kunne ha brukt som ville gitt det samme utbytte der og da. Så vi kan gå litt videre. Ja. Her det noen intervjuer med lærere som jeg tenkte å vise dere. Det ikke jeg som har gjennomført det intervjuet. Det en av mine masterstudenter, Tora Haugnes, som skrev et kjempefin masteroppgave om samfunnsfaglærere og Wikipedia, og hva de tenker om Wikipedia i samfunnsfagundervisningen. Og det også videregående lærere. Og her har hun spurt da, når det gjelder Wikipedia, dette noe du bruker selv? Aldri. Nei, så å si aldri bruker jeg det selv, og jeg oppfordrer vel aldri elevene til å bruke det heller. Nei, svært sjelden. Ja, hvorfor det? Jeg vel gammeldags da, har litt fordommer mot det. Og dette et typisk svar. Jeg har jo snakket mye med lærere om Wikipedia, og så sier de nei. Og så har de liksom ikke sånn veldig, det ikke mange som mener veldig sterkt om det, men det liksom nei, men de ikke så veldig, veldig glad i det. Og jeg har et sitat til. Ja, det bruker å være for overfladisk, og så det vel også fordi jeg ikke 100% stoler på Wikipedia som kilde, og så sier den læreren her da, jeg har hørt rykter om at på Wikipedia går det an, at det veldig mange som kan gå inn og legge inn stoff der, og det høres jo ikke bra ut, sant? Så det det lærerne sier, og jeg kan jo nevne for dere også at jeg har en forskerkollega på Universitetet i Tromsø, Hilde Brox, kjempeflink forsker, som har sett på hva studenter kan, lærerstudenter, unge mennesker kan om Wikipedia. Og det ikke fryktelig mye. Så man har jo en jobb å gjøre der også, og få fram hva det er. Så kan vi ta en slide til. Ja, to ord om klipp og lim. Det mange lærere som veldig negative til Wikipedia og internett, fordi elevene bare kan ta ting og gjenta akkurat det de skulle. Og der tror jeg nok veldig mange mannen i gata synes nok også det at det høres ille ut med internett på eksamen og sånn. Men som skoleforsker, så det en av de tingene jeg ganske streng på. Hvis du har fått en oppgave hvor du kan besvare oppgaven 100% ved å ta informasjon som ferdig skrevet et annet sted og svare på det med å gjenta den informasjonen akkurat, og det går bra, da det ikke noe galt med den fremgangsmåten, da det noe galt med den oppgaven. Og det mener jeg et kjempepoeng, og skoleforskningen veldig, veldig tydelig på at det aller vanligste på skolen
at du leser en tekst for å gjengi innholdet mer eller mindre likt, men med såkalt egne ord for å vise at du har skjønt det som har stått der. Sånn at når Wikipedia, når lærerne kommer og sier at åh, Wikipedia et kjempeproblem, for nå bare klipper de og limer, så tenker jeg, ja, for de gir dere andre oppgaver da. Sånn? Må du lage oppgaver hvor man ikke kan klippe og lime? Hvis ikke så ville det jo være lurt å gjøre det, da hadde vi også gjort det. I hvert fall dere da, men sant? Altså, jeg tror vi ville gjort det alle sammen. Så det her med klipp og lim praksiser, er det nytt? Det er jo ikke det. Hvor mange av dere, var det noen av dere som er litt opp i året, har sikkert brukt mye tid på å sitte og skrive av leksikon på biblioteket. Altså jeg gjorde mye det som elev, altså fra leksikon til en kladdebok, sitte og skrive av. Sant? Det er jo akkurat det samme. Det er ikke noe bedre det. Sånn at jeg blir litt sånn, jeg synes det er litt ille hvis folk antar at klipp og lim og det å gjenta informasjon, at det er en internettting. Det er ikke det. Det er mye forskning som sier at det har man drevet med på skolen veldig, veldig lenge, og at det har vært hovedmåten å bevise at du har skjønt noe på, er å si det samme med egne ord rett etterpå. Og så, som forsker så ville jo jeg sagt at du må sjekke 3 måneder etterpå, eller en helt annen sammenheng, eller prøve å få det opp i en situasjon hvor man ikke akkurat har lest det og må gjenta det, for det klarer egentlig hvem som helst, og det har ikke så mye med læring og forståelse å gjøre. Så akkurat klipp og lim, det er ikke Wikipedias feil, for å si det på den måten. Det synes jeg ikke. Og da er vi på siste slide, tror jeg, hvis vi går, ja, noen utfordringer her. Det ene som jeg tenker en utfordring generelt, men kanskje spesielt for dere da, som veldig pro-Wikipedia, jeg antar at dere det, det at det varierer hvor mye lærere kan om Wikipedia. Sånn? Altså, noen lærere skjønner at dette kan være et veldig fint verktøy og bruker det som det. Og det er det stadig flere lærere som gjør, altså, som får elevene sine til å skrive på Wikipedia for eksempel. Det har jeg jo spurt om i min undersøkelse. Veldig få elever som faktisk gjør det. Så de fleste har aldri gått inn og lagt inn noe som helst, selv om de bruker det hver dag. Så de er konsumenter av informasjon. Det er ikke så mange elever som bidrar inn. Så det er det ene, at det varierer hvor mye lærerne kan, og det varierer hvor mye lærerne snakker med elevene sine om Wikipedia. Det synes jeg et litt sånn rettferdighetsproblem. Altså at det en del lærere som ikke vil at elevene skal bruke det, men så snakker de ikke om hvorfor. Og det synes jeg man må. Så hvis man har tenkt å nekte elevene sine å bruke Wikipedia, så må man i det minste snakke om hvorfor og si noe om hvorfor. Og problematisere det i klassen sin. Så jeg skulle ønske at alle lærere snakket mer om Wikipedia, enten de har tenkt å legge ned forbud, eller si at alle skal bruke det, eller noe midt imellom der. At man snakker om hva man vil. Og det neste siste der, hva egentlig de praktiske konsekvensene av at elevene ikke skal bruke Wikipedia? Jeg tror ikke de slutter å gjøre det. Jeg tror de slutter å si at de har gjort det. Og da får man en interessant situasjon, fordi, og det det flere lærere, blant annet i denne masteroppgaven jeg nevnte, som kommer inn på at de sier at elevene vet at de ikke skal bruke Wikipedia, så de sier at de ikke har gjort det, eller så sier de ja, jeg har gjort det litt, men ikke bare det. Og så blir det på en måte usynlig hvor mye Wikipedia faktisk blir brukt. Og det jo bedre at man oppgir de kildene man faktisk har brukt, enn at de bare ligger der kommentert. Så jeg synes det også veldig spennende at hvis vi nekter de å bruke det, så vet vi at de kommer til å fortsette å gjøre det, men vi kommer ikke til å se det lenger. Og det jo heller ikke helt heldig, og det også heller absolutt ikke i tråd med denne ideen om grunnleggende ferdigheter og digitale ferdigheter og informasjonssamfunnet og sånne ting. Det jo det motsatte av det. Og så det siste da, som et spørsmål som er grunnen til at jeg kan være litt kritisk til en ting ved Wikipedia, og det at det blir så mye brukt at når elevene sier at de bruker internett, så bruker de bare Wikipedia. Og som tekstforsker så synes jeg det litt problematisk. Så jeg krever ikke at dere skal være enige i det, men jeg synes vi kan kanskje komme inn på det igjen. Altså dette med, vil vi virkelig at en kilde skal være eneråden i skolen? Vil vi at de skal bruke denne ene kilden hver eneste gang de trenger informasjon om noe? Jeg vet ikke om vi vil det. Og ironien her jo at Wikipedia har liksom tatt over for lærebøkene. Og Wikipedia kan jo ses på også som et slags protest mot lærebøker og veldig sånn institusjonalisert kunnskap. Og da blir det jo litt ironisk at man på en måte dytter læreboka ut og tar over den nøyaktig samme maktposisjonen som eneste kilde hver eneste gang. Så det synes jeg det kan være problematisk. Selv om selvfølgelig strukturene bak gjør det jo langt mer demokratisk enn mye annet. Men det var egentlig det jeg hadde. Så tenker jeg at vi kan jo komme tilbake til noen av disse tingene etter hvert.
Så han så køen foran, foran backstage-området, og så gjorde han noe smart. Han tok opp iPhone sin, og så gikk han inn på det bandet sitt Wikipedia-oppslag, og så redigerte han det bandet sin Wikipedia-oppføring, hvor han skrev seg inn som en slektning av en i bandet.